hese filmen sett saman av sånne smarre og større filmer og av myndun. Som det samme som viser brot av tog som fer fram og som kalvaturen vi mest torsa. Vagn Hansen, som var første rujtsombudsmaður i Føroyum og som var suttja mynd av meg løttu, fra 1948 til 1954. Han byrja i hessa vøyeturen. Det gjørtest tradisjon. Ein av tvefir året ferda vi mest torsan av kalvatur, av danskuna av fiska pillefruna, og alle rujtsombudsmennir møtt opp til i det 1991 har fyllt hessa tradisjon. Det så ikke som mynden av Vagn Hansen. Dette så den første filmen som Vagn Hansen har sendt meg. Det en stort brott fra omløy 1948. Andreas Müller, departementschefen, en tur i Føroyum ta, og helst det han som vi og hesne turen nå. Og helst det andre av tøyma som vi suttje man har løt og stender her atter ved Storhuset. Andre her som man alltid det Så suttje vi man har løt og Jakob Johansen Prausteren, sånn ble visebispor, og Dr. Magnusson, Ville Magnusson, uvelakna, og Hans Stebes Johansen, fyrverande, taverande landslagene. Petrea Loino, og på Øysten som vi suttja på en av vei nå, fittan kalva, på en 34 pund, okkur sovret. Han sprellar dåliga. Men tar så prøvsten fyrir vi nuven og så stikker han i mønna så han litt pura stund. Ja. Låt det være. Dette jo sagt den øste parten av filmen som det første som tids. Det finns ju nog några mynter från från turen och detta turen i stället vi har landa. Jag var inte vi här då, jag var inte kom till havna då. Det var inte tulliga. Det är inte landslagt i mitten och Nils Utsombudsmären. Thomas, Vildi och jag och jag hade till högre att det var inte så skipsöjn. Det var inte gå till. Og hetta atter ja torsan hvor vi har telefon til vet du hva vi tås om her. Det var alltid et eller annet å tås om. En sånn kult i midten, fikk seg en bajer her nokkur såret. Atter altså sin søtten, det vi her. Dette et eller annet kalva, at det var sånn natur, vi suttja fløy i søttene. Det var alltid stått til å komme landet og legge fangsten på landet. Ja, her det nok vi har kribja en kalva til således at vi gjør det til at det største kalvene blir tittet fra, hvis du finner nekvar, og så blir det selter. Vi har hjulpet oss ikke på utgiften til aken og imist. Dette samme kvanna som den gamle skipare som alltid møtte opp og via ikke opp.
ekviliga. Väl vakna ju väl väkten ut, det skulle vi passa. Jag vet alltid att han kommer land till alltid. Så jag är ständigt bröstund och klarar sig nackan, jag vet vad han också har om. Det är inte fanker inte gäller, vet du. Han är nekva, vi fick en nekva kalva han. Men det är alltid ett och annat också. Jag har inte gjort så jag sitter här och njuter solen. Och här kommer det gruvliga fittlundra, en stor dålig kalve. Och tar han upp. Det var nog inte visst ner kalvan, men en luktande kalva till hänt till jag innan för att jag har sådana krokarna gott och det finns jag tatt upp. Så tar han in och så sprällar jag och så räcker han på i havet. Och prästen ständer där i en tom och krautsch och nastlagten står och så i nälen. Bara kikka på någon annan. Så leter i prästen. Nu var nastlagten helst säga att det som säga skall. Ja. Han vill så inte banna. Men visst är nastlagten, det tog han väl. Men nu är hästen kommit in och nu är allt väl i steg. Jag ser röst i anliten. Och prästen han väl till sist. Allt är spännande. Hetta är näka som går grattar nekva stjärnor i filmen och jag sett alloin. Sett alloin och kalva alloin och till en sån batte som torsan vid hand, att allt för 4 gånger vid hand att sätta att det ska gänga så gott. Så loina länk och är en slag kilometer länk är 4-5 kilometer. Det är så att det är 4-5 faunar i mitten på en huk. Och det är störst arbete. Nu fylger ett pette efter Edis Erker Hansen. Så han var ute med det blev ett nekveturer medan han var här. Det är sitt första mysk boilet det första tog vi får tulla steg om morgonen 4-5 i morgon och fast ett lojna ner och så kom han upp att ta ut ordentligt kom löst ut av rapporten. Det var en stottlig tur till hände på ett och annat. Och här sen är turen. Så pausen stod här vid fickorna. Här hampade väver till sen det cykloft men annars högre hampade. Detta är inne Carl Thompson. Han var vi och vi stadig väck att kalla att han som tog så det gott att lägga allt rätt så syns jag för lojnen och ampån, allt man ska bruka, nekva grejer vi ska bruka till så. Och då var det roliga gott att få oss vid fisk, vi ska ro i hela tiden. Han mynte det var fiska. Ja, det hade trallat så chatta 24 av flöjt filmen. Omkring Sandøyden, estanfyr, vestanfyr Sandøyden, vestanfyr Hestøyden, Kaltur, i Hestfyr og kvart sol i Kyrkjebenes. Sjálta førden er blank, og det hendte som vi tøyna for vörd og vestanfyr Mygenes. Det var undandag. Torstrand är ett öjligt skip, att det skiparen igen. Johan Siversen. Hans Pauli Johannesen.
Flest turer som vi går i. Det var Rausturin og Ville Mark Paul og Tørlund til Rattes. Hallo? Ja, det er alltid så løst. Hvis det hender noe uvanligt en sånn turer, så er det stått livet. Knappt blir han som vi sikla, så er en kigg flyter her, en rei og god kigg. Og jeg vet ikke, mannskapet jeg skulle hava han inn. Og det ble så tidsin. Da ville du kikka på nærmere på han, om det kunne nekka du kunne bruka, det kunne 80 sekunder, vet du. Jo, det er så for å kanna han nærmere, så visste hun var pura frusk, hun var høyd innan, og hun var akkurat omandotten. Og det i hallunnen etla drukken at det var ikke, men akkurat så vi tok han inn, og tar vi gjerne ha henne heim, man skal for jeg vet om det kommer på noe på spjorene, det vil du ha men jeg vet ikke, så er det at nå er det tåsa om at vi sånne fornemme kalvatur kommer heim når det er kikk. Ja, Nils Elker Hansen han grønne, det var ofte en større hus med sina cigar kaminante. Nå, det ble diskutert og prata om hva skulle gjøre hvis jeg kunne. Da kom vi når det er kikk, frausten i spursen. Det var ikke akkurat det beste. Det er jo lydde lasten. Nei, det er ja, hva er det så å gjøre? Vi kunne enda vi få en talt smedevise, som han skal si. Det vil det være sin skam. At det er noe lenge diskusjoner og skolan til kunna, så ble hun liske i bor. Og så ble stå sammen om det. Men det var nok så positiv situasjon. Her er altså løyden opp øyna for vi har sett han nyrat. Ja, her stender Paul Johansson i Bisser. Vi hadde Bisser vi, jo, som oftast. Det kan alltid sånne bisper, sånne nu er en bisper frastundar. At det er så pausen og resten vi. Hvis jeg stort ut kjemmer og sånne løgn, det kan man kaupa og det kan være annet. Kan det være hent her når Bisser at langa skått ui hvis det skulle knopt. Men annars at du gjør det ikke, det går Bisser, vi skulle ikke fugl så løser. Ikke bare sånne sportsturer. Det var så løst at hvert år så tog seg særlig var hans Pauli og Brausten og Ville tog seg sammen når det skulle være og det må være gode streimer da man fiskar vi kalvaløyde ved Torshavn det må være gode streimer det visste jeg godt vever helst det er alt 4 ganger håndkrafter og spel det dreier seg vi og til viss tid. Ja, her så det mann som kan bli en mann, det var Otni Olsen, Salalak. Han var vi omkring til. Det var så løst at skiftet ofte, i mye gestur kom vi. Thomas, styrhusen sier, jeg vil ikke ha sagt noe på det der mannskap. Det var anlitt, og det tog profil av Salalaknan og Dr. Magnussen. Det var ofta når vi fikk nekva gåa kalvar i sånne skipene. Jeg hadde øyne fikk 23 kalvar. Det var nok
ekstraordinært nekk. Ja, her en mynd av skiparen Johan Syversen. Han var ombord nekvar, nu er han kommet nødt til skipar, ja. Nu hettar inn i trutjer av mannskapen, og hørt til høyre av Thomas, og Isakur, og så til venstre Jens. Jens var maskinmøster, det kallar jeg så. Alfa dieselmotor, som hilt i nekvar. Ja, her skal det mynda Val og Atta Magnussen. Det var gjort nekvar turer til medan Val var ut som hos meg. Men jeg har unga film av det, det er bare myndir. Det er det tror ikke man som stod fire til turen. Jeg sitter i brøsten og Val og har prat sammen, det var så alvorligt ut, men tøvnen ombord her, så turene, det var nekva holdt annan, det var ikke nekva alvorligt. Det var nekva stopp i turer. Nekva turer hadde vi som. Man kan ikke glemme. Her er litt fonter, jeg visste bare en kopp av kaffe. At hvis det spør i hånd, jeg har lagt oss den kaffe for alt. Hette Kjell Bendix, han var herskomanderande uppe i NATO-støyen Mjørkadal, han var Pauli, han kjente så vel. Kom opp som skjermen han tørs mye. Pauli nok vi har vist som alt ekte. Hast han vi agn, dette frister makreler som vi brukte til agn. Brukar stadig til agn mest. Han har ikke brukat sild. Det er kallt av for at han tror godt det var en vøtt opp i hånden, det har han ikke. Det er den første makreler. Han skåret inn 2-3 stykker, det passet litt hver dag. Her er båten ikke av Villa Magnussen vid, det var ikke ofte han hadde båt vid, men det hendte. Det er så løst det greier løgner av fast. Vi her okkur kom kloter i okkur løgner, og nå skal han drøyast opp her. Det er alltid som han spaude i her vi er tjeva her. Ja, det er egning. Det sitter vel av husen til halta. Nu fylgjer en nok så god lenge filmer halde Jakob Haraldsen av tidsi. Og hette er det vanlige man starta turen ved å sitte løgnen ut. Så sagt hun lengt. Nekver løgnekasser eller leipar, som vi sier. Agnes at jeg var tog da vi sykle ut, og så sett av løgnene nyer, og hun sagt, ja, det er 4-5 kilometer, man har nok sett ut her. Det skal helst genga tolja kjøttet så lengt. Så må man anse etter at det er ikke kloter og at man så skulle det hense at man først tidlig ferien av og tyska løgn hadde vakt der, det var helt vilde vakt og råpa til skipar hvis han skal slekke av. Det er så et team som arbeider ved å sette løgn. Spaunet og vel seg der, det trener. Det skal man også ha trening til. Det er ikke grøyer, som man vil kalle det. Det er ikke arbeid alt. Nok så det er ikke arbeid. Det er bedre hadde vi sånn at mannskap i ombord, alle 4 vel kjente vi fiskarøy, hjelpte oss vel til. Det er jo han, ja, nu vet jeg, ja.
Det har sett løgna og så skal han standa en 2 timmar, det er forskjellig. Så er det fiska ved snøre, ved hans snøre. Ja, det er som ta som hever hov, kasta snøre ut og færre fra fiskar, og så vi kvart kunne få nekva fisk, altså av hans snøre. Og her er vi tog løgna opp. Ja, det er Haraldsen, han. Det er han som er tidjana her filmen. Som vi prata, som vi halda snøre, og nu er fornøpt det kalvaløy natt. Ja. Jeg halda nok vi fingrene rikva kalv mot hendan tid. Det er en lenge løgna, det er ikke alltid gong så nevnt å få alt opp som det her. Det er vanskelig å få den opp i den faste botten. Så er vi mest kalvi av sånne løgner. Nekve toskar kan man få og brosmer, men annars er det mest kalvi. Det er så store grove råskaper, det er bare store kalvene som tekker det. Løgner nå setta nekkum smave løgner som vi bunna saman, og hverja hur man livet og lagt sårna løgner, så man tog henne vekk til så er det plass for det neste. Så det her er Arnskov i hessen turen. Han vil vi fyrir omboi her. Jeg halte han tidsin, jeg har som sier han tidsin 1935, hvis ni finner. Hatt er en fitte kalv, hatt er nok en som vi kunne brukt til døra. Det kom at ta seg stund til morgen sattene. Her er Arnskov i at dreie og kvæt. Akkurat. Ja, her er sannelig en natt, jo. Utmerka av fitte kalve. Det vekser. Det var så hvis vi får tullig ut om morgen, og det var etter og til. Jeg sitter i mest, satt nær parten, et måte kvalt, det er forskjellig var det, men nå får jeg sutt at jeg kommer land i her. Nå, her kommer en sånn gode kalver, det er staur, ja. Ja, det er tungt å få det opp. Nu lukkar jeg det. Det er alltid spennende. Jeg får det er ikke hent øyne for man fløyer før man har mist kalva bort da man kommer bort. Jo, det er en gav kalver, ja. Så skulle nok vi gi 100 pund. Jeg halte at den største kalven, da finnes vi torsan være på 220 pund. Da finnes det på 130-140, men at almindelig til 100 pund nere etter tiden av vanlige.
Her hempelige vever. Det er det viktigaste, det er å ha godt vever i Jonsdalen. Nå, nu er det nok slutt. Vi kalva løgn i hese fer, og nu fer vi nok til lands. Så er det sånn full speed på for å heim, og til nekva gjerra, råskapen, løgner og oppstandar, og nekva at skal få at rattes og få oss til ordan. Og til nekka som man gjer, men rikvi av med man sikler heim. Ransar, spolar, sitta pensel, det ser godt ut til å komme landet. Almindelig hadde vi den 22 timer om å sikta. Ja, 2 timer. Jeg tenker man bare så lett bort vid vårrymne, men karast, ja, han er vi arrange her. Nu er vi kommet inn i havna, ja. Det er så løs at jeg kom inn, så kom alltid nekka følt jo om han. Det var forvidende, jeg vet ikke hvordan det gynntes, det var sånn spennende. Ja, nu slipper han å båra, så ikke hvordan det ser ut. Nå, dette klarer han bare godt. Så er det for fungen på land, tykker. Ja. Vi lägger det på rätt räcket. Det är det räkna så det kommer hem resten så. Jag kan ha varit bort och sätta det fint ju lagt till sko. Jag kommer hem här i höggen som är så kärren jag hjälper till ösn ja. Tre där små av kallarna in. Jo, hatt en fin vanker. Legg på døylig kalva. Du sagt det størst, høgni jeg tog seg sammen, ja. Det største ble selter og resten av det bort sunt, mannskap, nå jeg hatt det skal også gjerast, ja.
Jeg var rujtjilt at stora pasta til kvann. Inga, Høgni og jeg, ja, Inga Haraldsen, kona Jack Haraldsen, hun kom ofta i åmen av vita hvordan det var gynkist. Ja, det er en annan tur. Det er gråt, sa Toja, gråt. Var her uppe år, og han var flere turer, han var vi. Det var ikke alltid han selv var vi, men så var det noen andre her fra Rødsombån. Då låg vi ombord sånne turer til, altså en tur om tid, det er det samme. Etter ut mot Sandhagen, Halmarsson, Trøllhøyte til høyre igjen. Nå fer vi nok sur etter, så skubbi hadde jeg også, det var hentan turen. Stulan lite här, men det stulan chans Paula, det så inte. Vi tvingar en helt gåan tur så ut i minnes här. Det är inte så näka kommer än, men vi tvingar ju, fick en gåan fång. Gråsfränter här i myen, ja. Det är så att ta allt det här, nej, det är så länge lögn upp, det är lögn och allt, det finns nästan lögn. Så, helt spännande till det så kommer. Så är det till den första kalven som jag kom in en sån tur i, ja, så tappade det skonkt och fick en snaps. Jag fick en snaps kvar. Kjalt. Tröster kunde smaka sig rå. Men jag hade snäcka av det, men... Och så visst det hände näka sälja stotte så blåst det bjöva runt av en öron. Det kunde vara, jag kunde ha honallet och... Det är visst nog, jag var lagt nästan så inte det alltid. Det var forskjellige mycket gäster vi. Att det är Bent Klinter som var fulltruvat av Rødsombån ta just i Alfjärs och i Alfjärs hade det så. Och nu är han är uppe som Rødsombån med. Ja, det får inte trott. För andra är det inte. Det är allt näka fåglar där vi tar upp till allt agne som inte äter det var kort käk. Och så får fåglarna näka gåva bitar. Ja. Men det är inne i kalo, ja. Vi teer det vanliga vi har sett av Luino efter en mynd av Åkenbaun. Det är Knut Björk som är till höger och han vill vi någon ekvatorer och är som manskap ombord och ösnen nu i kvart. Haraldsen. Hetta är inne i Spensen, sa du, ja. Till sannat, här kommer några mynter först. Här ständer röjaren vid en döden kalva. Han ser ut till att vara vältefis. Och så kommer attan av dessa mynterna där kommer filmer. Ja, Nils. Han ständer ut över, han var en sån sportsmävr. Rennar ju.
Svæmnek, hver morgen. Hver her opp Ålsen Øystenby her, ja. Til venstre. Hver her? Her Robert Poulsen, ja. Skiparen her til venstre. Torbjørn Poulsen, ja, han var resten vi. Det var essen her turen var så grumelig godt vev. Vi kunne sitte oppi av dekken og etta morgenmat. Og rømmer fikk vi dere godt at vi. Horsten Johannesen, sånn hans Paula, var han midten her. Han var ikke ofte med vi. Og så kommer dette her, ja. Vi tar det døver ombord. Valgt og fittan passar det en kalva kauka. Og så ble serverat som oftast av sånne parten, 2-3 tøyna. Og alle ble samlet nere i salongen, en døylig salong. Og gau kalve, pura fersku kaukaver i sjøvatne, skjegg. Og gau epler og smørsaus at vi til nekka ser man svengur smakka det godt, ja. Det her ombord Torsan var gulja funnet fæt, konglig porselen, ja, det blir i öll æren ombord, pura til ordan. Og det ble servera ved døy. Ja, det nok Lefeur, ja, han hadde en hatter her, en Karl Herre Ålsen. Han spør, du Marstan. Lefeur, han var en revisor som var for Paul. Som var revisor for Paul Ellefsen. Jeg så godt vi var der, ligger det. Dispensen og færsen. Det slanker. Sola sa jeg, det var så forferdelig godt vi var. Sola skein. Jeg sier det vidt og njauta det, ja. Morstan og Lefeur. Vilde kommer alltid, sånn vilde kommer. Skoja det, ja. Men her, altså, så mynden er det samme tur som nu kommer filmen når man har løt. Det er så ikke nekka det samme, fullt nekka. Det var så godt vev til forhold til morgen, solen skein. Torsan ligger der i vaksbåten. Ser det vekk morgen, ja. Vennskapet fortulja ångan her og fikk alt ombord, hakken og såret. Og det er nekva grøyer her av vik. Det er nok nekva arbeid som er undan arman fra sted, og da man så ikke blir etter oss. Det går man forskjellig gest, eller fever som ångan her, ja. Poulsen kommer her, sikkert igjen. Og så får jeg ut av sted. Så er jeg ikke minst det, så grulig godt vi gjør.
Her også det er akne. Torstad er en døylig på atter. Ser i sånne vekker. Han er sjøkavur, men han rullar et eller annet til tunge kjekkur. Tunge alta. Men en døylig på atter. Gångten er det samme hver en tur, egna og så seta og så og det gengar tøy. Og man fiskemidlar tøy og så tek man opp alt. Ja, det er det samme turen, for du har det døyt ut av dette nå. Robert Poulsen, ja, skål. Jo, akkurat vi. Det smakker ikke godt, det sitter i dette nå. Så er det vekkri, og det er helt. Maten smakker så vel, sjå. Ikke minst det man får nekka godt at det er fjord, ja. Her er nekka av fuglabjørsen. Annars er det løydig å suttja at vi var så natura til. Det var ofta utanfor sannsjina. Enten var i Arjen fuglen var kommet til 18 år. Men her er noen ekka fugl. Jeg vet ikke om at det er trøllhatt til hva det er. Vi sutja flere stedene, så er jeg satt ned som filmen og ekka fuglabjørsen. Døymon satt ned og det er løyde fugl til fuglen er færen ur bjørken. Det sitter ofta nekka ung fugl nere vi, faktisk vi sjekk og så ikke vi røy. Det er spennt om så vel at ekka mynter fra bjørken, ja. Lundra.
Ja, Karl vi har fått husen ut, det er ikke alltid sånn nevnt til. Ja, nå lukkast det. Det er en god Karl, ja. Norstan drever på Løyve. Det er spensene vi her, ja. Jo, fikk nekva gåa kalvar her. Så filmen er tid, det er 8, Super 8, det er mest av som filmen er Super 8. Det er det søgnaste filmen her, er tid vi videokamera, det kommer vi til sånn. Jag tar nu rätt där och att vi gott ombord nu. Ta i det skip. Väl utgjort. Ja, Nisby är alltid välkommen till att komma ombord för en gammal dansk. Det är tradition i hans rätt. Det var det stort gäster. Ja, här är en annan tur. Här är bankdirektören Laursen. Han var vid en tur här. Ja, han sitter här, ja. Det är som brott i forskjellige små filmer. Tidje bort det ut. Høysten er godt vever til, ja. Karlans Paul, ja. Det var i nekker av tøymen som var tur, det er ikke til enn. Ikke til nå. Det er nekker deir, det er Magnussen, Paulans Paul og forskjellige der, ja.
sausen. Ja, nu vet jag att. Uppleva nekko det. Det fick oss nekko gott i äta frukost. Det var sånt allt. Allt akne för vi brukte ha gått i båratter och te. Bergaste dem. Här är det upp, ja. Det är mest hävhästar. Ja, hesin parten av filmen tidsi med videokamera. Detta är nu näka det söjnasta som kjemur, detta är Klinti. In 2 år sedan alltid. Det var det tur. Nutje skipar kom nå som Torhallur. Så var mittlen Skruvarna og Døymen, det Klinti jeg sjálfur. Røyaren. Og skiparen, Torhallur Andreasen. Vi var her så det var dårlig vever, men så tung alta, så han rutta nok i landet. Fingo neka, fingo ikke stora fondjen, men fingo neka, jo, fingo nekra kalva. Jeg begjer noen, han var vi først fyrir alltid. Og så hadde vi denne 2-3 unga menn, la hjelpa oss med å dreia løgnene. Vi ble så gamle nekra til orka ikke dreia, det er tungt å dreia. Så det finnes jo 2-3 unga menn vi hjelpa oss. Lutla døymen, ja. Vi var tatt vi her. Stora døymen. Attan fyrir her, vi sutja ikke akkurat husene til vi sutja nekka av bønum. Det er hampur, jeg har gått ved, men det er tungu skjedd. Tenk alta. Ja, nu ska flatja hessa stopp mitt i höjla, ja. Detta är bättre mindre, det är något videokamera som jag finns att tacka vid. Det kan man zooma upp och man kan komma närmare på. Då vi døgnene så får vi fiska, og vi kommer så nekva gåa fisk. Vi kunne rikko av fisket, best tosk og småfiskur. Något mannskap kom våre, og som heter Jan.
ljóshartur ungur som heter Kari, han var ofurlig, han fiskar her. Ofurlig raskere å dreie. Det är alltså vid omtal. Inte telefon, den är. Jaha. Detta tar man i kall gott igen. Nu var det så jag kan rydda så måste man ungefär. Ja? Jag tror ju. Det var för jag vet. Det var näcka fiskare. Lycka kött. Det kom 9 och så var det 2. Nu kan han här. Her er vist uppgången, det er fortalt, jeg har vi er på større døgn. Jeg kom opp av øyne. Det var alltid helikoptere, men før vi stilte man ut, så jeg så klarer man igjen her akkurat, det er akkurat et eller annet. Lille gøta slipper opp ombart. Men her er ikke i fugler så i bjørken for sånt. Ja, så jag där fick helikopter i just också det förbindelse nästan när två från Viken helt ut till Stora Dömen. Nu är det så det nämmer inte vad finns. Och allt säger det när slakter från hästet det har varit fört in det havnar i helikopter. Nej, vi fick inte några kalvar här. Vi fick nog en 3-4 kalvar i allt. Det är inte en god kalv, men det är inte flera.
Ja, nu vi cykla hem. Det en kalver, jeg måtte jo tatt og sløyde. Ja, jeg hørte ikke tvøyre til at. Jo, finker med for kalver. Jo, hatta vi han turen vi flytt i fyrra, så fjør, så skulle vi den tur. Men ta Klinte ble her forhindret av, så, men i stedet for jeg avlyser det, så sier fruan Birsti at nå er hovedet vi. Det er ikke vi, kone folk er unga vi vi før, så jeg var ikke, men vi gjør det sånn tur her, så mittlen vestan fyrir skuvårdna, vi drar vedsovor. Her er døyligt, godt vever og sol og skein. Og det var godt vever dekkat vi hadde sett løgnene og finnkjene, men så knappt igjen, så får det regna og vinter, og så var det ikke særligt, og så er det ikke sånn tid av oss i filmen. Så vi måtte røyna for løgnene opp og røyna å komme hjem til Husberg, det var ikke annet gjerne, det ble som kjel vever. Og fikk ikke det store hangsten, men vi fikk det sin. Ja, det var trøttelig. Her på i tida ser man tar man ekler som man cykler ut, og så sitter man løgna nyen. Og her er Birsti, hun sitter her og inte nøyde da. Ja, man har pittet seg rymligt, ja. Hun klarer det bare godt. Hun kunne ikke gjøre vidt at det skjer i vever. Så hun måtte bare tørne inn til at det skjer i vever sånne parten. Det første parten av turen klarer det godt. Det er nok så lengt å sikta så vestan for skuvårdene. Ja, det teker en for 2 timer å sikta atter og alt ut av høy. Ja, vi har nekva gåa løgner vi, det er ikke det så folk. Godt agn. Men da man skal fiska, så er det ikke alltid at urslides være til innsatsen. Det er det bestemt ikke alltid. Det er så ildvever kommer på i, så er det ikke gjerne det. Ja, det var vekre løter inn i midten av turen. Det vi såg filmen och det var bara gott vever. Så det blev värre vever så det var inte tid mer filmer.
Ja, ois det hentan tur att du finns ju några unga dronjer att komma vid och kunna hjälpa och kunna dreja. Du vet inte för gamla som sagt. Det är kvar. Så var det just vid med klostret att stjålen upp ja. Jag hade det en maska. Klostret det är Norrlandshus. En norrmän. Jag hade finge bara en kalva. Det är dock det minsta vi näkna det finns ju där vi ute. Jag kom sig att det blev för skilj vägar. Så så filmer där vi videokamera han är väl bättre kvalitetsmässigt än i fyra filmer som tittar med de gamla apparaten med super 8 filmer. Ja, Knut tant och första filmer om vårt sånt där. Men det var inte långt. Det kom så knappt igen det tillväg. Och det var filmer Leo detta senast heter det så lite mynd att en gång kalva här vi där finns ju nekvar här som slän och detta är som användning till nekvar artikeln som kommer att söka filmer som har varit vitlig till dessa kalvaturarna detta. Men också stått till att söka sen drast till det gå lötna vid ofta när hött ombord och här sen Skipun MS Torshavn.